Hej. Ja. Hallo, ja. Hej. Det er 50 sekunder. Så begynder han på rappen. Vi skubber alle sammen til et tag. Skal højere op. Vi skubber alle Er I klar? til et tag. Ja! Alle sammen skubber til Højere op. et tag. Alle sammen Ja! skubber til et tag. Vi skubber til et tag. Kom med det! Til et tag. Alle sammen skubber til et tag. Skub til et tag. Skub til taget. Skub til taget. Skub til taget. Lad mig se, hvordan du skub til taget. Skub til taget. Skub til taget. Skub til taget. Lad mig se, hvor godt du skub til taget. Jeg har været inde på en klub med en stiv Ja, bold. tak for Pengekort det. fyldt. Er vi vågne nu? Tak for det. Så vi vakna. Jeg skal bjøre dere hjertelig velkommen til å være her, som vi også i Norrland til husen i dag. Det er ordentlig døylig å sitte at vi og sånn ikke. Vi er jo flere i det enn vi var i dag. Det som jeg atler vite om hvilke skoler her i dag, at jeg har finnet en liste, og jeg atler vite om man passer. Høyvøgar skole her? Ja, det er Esteskolen. Ja, Esteskolen. Kallbakk skole. Anskjøtt? Jo, det er det. Og Nalsia skole. Og ja, jeg vil gjerne si at jeg tar lyst til skolen her. Og skolen av Fløton. Yay! Og Velbastia skole. Velbastia skole er også sammen vi Esteskolen. De er å ha undervisning sammen mye der, og er her sammen i det. Ja, så får vi at begynne denne dagen. Hvor? Katlafjæra skole, han stender overast. Altså, hvordan kunne jeg glemme Tikkon? Hjertelig velkommen til Tikkon, det er godt at du sier fra. Stranda skole! Hjertelig velkommen til Tikkon, det er senter kaos, og jeg tror det er og skoler som har meldt fra, og som meldt til og meldt fra, så, men til dere hjertelig velkommen. Og som ikke kunne være vi her i det, at jeg kunne følge vi til vi strømmer til dette øyne. Det som for at være av skranne i det, til det som til suttje er av hese her skranne. Rettjefølgen er nesten den samme som stender av her, men ikke helt. Det som jeg skal minne til kun av, det er at vi får heve en badna rettende quiz, 18:02. Så det ser områdende at tid lurer vel etter alle tog som vi har sagt. Og i det, til at tid for å heve en spornakapping ta. Og i balkon har det vært mestelige 5 i hver balkje. Så de kunne langt gå nå for å begynne hukse om tar balkene som de skulle være i. Og ta en balkeren som for å vinne spornakappingene för en för gavekors till att balkren för skärman i biograf och för också gott att vi. Så att ta där om att spoila öronen ut.
Det som jeg skal si er praktisk om det er at tid for at det var en døvrastegg fra klokken 12 til 8. Og ta for at de sitter inne i skalaen, her er plass til det kunne ut. Og det skulle minnes til at det stod nek rusk uiløtt alle stedene, og det skulle køre til hver rusk ui teg uiløttene. Og her inne er alls ikke løft at eta eller køre næka nere gulv. Det er den fineste salen som vi tar i førjen, så vi skal passe vel på han. Så at, og minnes til at det stod øyne sprittdunker forskjellige steder i husen, så de kunne alltid få fært og spritt hvis det er bruk for det. Så halte jeg seg faktisk om det er noe annet og er etter, det hadde jeg ikke. Så at jeg halte at vi får bare å bjøve Badnabeta, velkommen av Paddelen først. Til de første som begynner i det. Hjertelig velkommen, Jonah. Takk for det. Tusen takk for det. God morgen, Digger. Det er ikke lukket akkurat som Digger begynner vi. Det er bare for å få dine vakna, Ludsenter. Men jeg skal så ta som Badnabeta. Badnabeta, det er en gammal fellesskaper, en 40-årig gammal fellesskaper, som før har vært en pastor av det som man kallar for Redd Barnet, en altkjøl fellesskaper. Og enda maler vi Badnabeta, det er at virka til fremme for at bøta og menna om kår, til bøten og ungen, vi fyrst i alle vi førjum. Og alt virker som ikke Badnabeta, det blir av Badnaraten til sattmålen som ikke så kjebeint, er nok så omfattende, men hesten sattmålen, han har ikke alltid eksisteret. Men nu er det så at Amnesty, det kommer her i sin seiten i det, og forklarer sin til mer om hvor hevan og noen søvelig hjertelig reisende. Og for så ta som noen einstøk firebrykte ui sjølven sattmålen. Og sattmålen, han bygger nok bare imiske greiner, men man kan samle det alle sammen ui noen rubrikker, noen iveskrifter. Her i ødelbøtten har rett til hese tingene her beint. Det lovar er sinter självsagt att man ska ha allt det här. Men ska man minnas till det som sattmalen, han är galtande för nästan öll i världen. Kunde du ge ett land som inte vill skriva sattmalen? Robba det bara upp. Här var inte rätt. Sudan, det är ett nytt land. Det är kommande här till den. Men det som ofta snackar mer om i det är hattar. Avverskan. Hvordan kan man ha avverskan? Har man rätt till av avverskan? Ja, det har man. Man har rätt till att säga sin huxa om allt det som har vi ena gärna. Och mest det öliga ofta tar ju kommuner och landstorsfolk och löktingsfolk gärna imisk, gärna lovarbröjtingar, bröjta i skolakemman, bröjta i vad man ska ha, ska man ha mer tux, ska man ha mer eldsfröje. Så gör det här till att ta med att det är rätt. Det med att jag har ett gott badna sjånarmi, men det som åker inskja, det är att bötna har badsins sjånarmi. Det vill säga att bötna själva släpper säga vad det handlar om hettar och vad det handlar om hattar. Eisen hur skolan ser ut, ska man bygga någon skola, ska man utbygga. Spyr bøttene først. De er eksperter i at være her. Det tar gjerens det handler om. Men det er så et ganske snitt bedre øyeblikk av sattmålen. Så ser han faktisk ut. Og her synes jeg det så tema inn i atter. Og så synes jeg at dere har 4 greiner som er reier. Og det tror jeg at til Louise er sin breier alle sattmålen og seg selv, som ikke pjøst å lese han fra A til Z. Det handler om at her var det godt, og at sattmalen han gjør bøtten som retten til, og man har rett til avvirskan. Og det som sattmalen, han har vært galt i førjen siden 1993, men i Allhems høpe er han 30 år gammel. Så at, og har vi vidt til at stående et badna ungdomspanel, jeg vet ikke om negativen som er her sitter her kveld, eller det? Jeg er så vennlig å ha fremdår om kveld, det sier alltid kveld. Men det er så badna ungdomspanelet til badna beda. Det har vært nere i en UNICEF-rastevne. Det er således at UNICEF eisne er en altså fellesskaper som arbeider ved mannarattendon og badnarattendon. Og det har så i fela vid det som er det Nordisk ministerråd, som er et sammansjående organ til fremme for Norrland. Så det stod jo det korset, nu skal man arbeide ved at få bøtten mer virkjøn, der man skal ta avkjører, der man skal gjøre brøytingar.
Og var så nere rastevne og började så vi at komma vi några grundläggande uppskott om vad det vuxen skulle göra, vad vuxen inte skulle göra. Och här ständer mellan att ta och seriöst och en rejon lepa akkurat angsten inte att kvar det ständer men här ständer inte gaspa det och tossa. Så det är nog för grundläggande ting. Och ett var också stort att jag var det så rastevna, jag visste dina graminter. Det är att tar föringarna som det tar vuxna föringarna som var vi från embedsversionen. De skulle ha ett skai och alla rastevna för att lära lusta. Att lära att lusta efter bötten och ungen till att komma vid synen av skolan. Här så tycker Kai Johansen, han var vi eisne för att det var vi där vike och fortälla dem vad och hur kusse. Och här är Gilta nästa bö som fortäller om vad det har gjort det. Och att det var lunch arbetsdag. Som du ser, man blev trött av det. Och att det var så att Kai så var jag en tur i Folketisen för så tycker jag att jag arbetar eisne. Jag ville inte ta bullet ner i Folketisen i alla varbarn för 5 folk till arbetsarbete. Så glad att jag färra. Men det är så till själv som man har arbetat fram. Det är det som man kallar för tillmäld. En inskilliste om vad vi några landstorsfolk skulle göra, vad några löktingsfolk skulle göra. Och det är det största tydningen att vi kunde vara oss själva. Vi är vird som tar personer vid er. Så det handlar öland om samleika. Det handlar öland om att vi är virsmidgel för allt vid er. Man ska ta ädligt. Det handlar öland om 4 år som kommer att i någon virksomhet av Barnabäta. Det handlar om att ha omsorgan. Det handlar om att ha viring. Det handlar om att ha drivit sig fra hvis noen annar ikke upplever omsorgan eller viring. Så det är öliga grundläggande elementer som det bygger av. Och det var så 4 iverordna tema som vi arbetar i. Ett som är öliga grundläggande det är att vara värhor om sin rätten. Man kan inte handhäva sin rätten hvis man inte känner till det. Och då är det öliga viktigt hvis vi hittar texten som kom fram här på här. Vi halda det tydning. Du bara såleis kunne vi skilja og eimerste støver her okkar ratten til vera bråten og virka fyrir at det henter. Så det synes at det er øyelig grunnleggjande at man veit om badnaratten til. Og tog innskje seg bøtten i eisne at badnaratten til vera en grunnleggjande pastor av imenskun lærergreinen i skolan. Og så synes jeg eisne at det får møllegan av vera virkjum. Men får ikke køyre gjennom alle teksten, men vi hittar etter iveskriften som her beint. Vi halda det ututning, til vidt bødd er serfrøyngar, med vaksen og teg som teger avgjør, vet ikke hvordan det er å være baden i det. Ta i okkar rødder vi har hørt der, føler vi at vi er førfyrir at ha avvirskene okkar egna mål. Og det gjør okkar meina at gjøre mon av okkar egna løyve og løyvene til øren bødden. Det er øyelig ofte så at du kommer til at avgjøre og tikkene her bød slett ikke være hårdt. Øyelig oftast mest jo det innenfor skola godt, men eisne vi imisk ting i skola og i kommunen og eisne. Og inklusjon, av det part av næromkvarvene. Her kommer så eisne noen tilmelde og kunne tenke teksten og hitje etter beina veien. Du kan lese der. Inklusion, det betyder å kunne gjøre pastor, eller en virkelig pastor. Og her er så underskrifter fra dem som var vi. Men så er det et ting at det er jo tås om det her vi at hvordan man kan være hørter. Det er øyla noen imiske måter man kan være hørter på. Man kan køre fingeren opp i klassen og si akkurat. Man kan samle underskrifter. Man kan skipa nærmengar av. Har du ikke nærmengar av? Ødel? Det var ikke som det er noe som har nærmengar av. Men det som det vilja eisne, det som eisne kom fram til å være ungdomsting, det er at man ikke har et nærmengar av, så at man kan ha større avvirkan av sin gjerandssted. Man kan ha avvirkan av hvordan langt frukoststyrning skulle være, hva for innehald skal være i skolan. Men man kan eisne være det som man kallar for obeinleis horter. Det er nærmengarai til lømmes. Du tar et nærmengarai som omboar utsjåna i byen til flottsjonen, eller til utlandsskolen. Og det som også så eisen i arbeid fram med måte, det er at barn- og ungdomspanelet kan være en sånn primus motor til at få alle avskoene til nærmengarane fører bedre fram av landsnivå, så det er at alle skoler
få avgående av tog som kanskje en flokker eller en skole arbeid for. Det er å være åbeinleis hårder. Men så har vi reisende en annan måte å være åbeinleis hårder på, som faktisk har flere enleikere. Det er det nummer som heter 116-111. At her er en barn- og ungdomsrådgivning. Det er således et utland som har underskrivet barneråtten og sånt, men har bundet ikke til at det var en barn- og ungdomsrådgivning. Det er en rådgivning som er anonym. Det vil si man kan ringe til henne uten å si hvor man er. Det eneste som man ønsker å vite, det er alder. Og hvis man ikke hører hva kinn det er, så spør man om kinn i eisene. Det er for å bedre kunne se det ikke inn i støvene. Og så er hun eisene kostnadsfri. Og rådgiverne har vi kommende rønter. Og her kan man spørre om alt. Man kan ta seg om sine innaste kjensler, man kan ta seg om happing. Det er han som ringer som bestemmer hva ta seg om. Og tar man flere og flere samrøver inn fra bøtten og ungen og førjen, så får man nesten være av hva det er for trobeleger som er, hva for avbjørnger er det mellom bøtten og ung. Er happing en stor trobeleger? Er ensam en stor trobeleger? Så samlar man hagtøll i det, og så gjør man det vågjere i til landsmyndelegene, så det er at kunne sitte tiltøk i versk for at bøtte med seg vi i skiftene. Så at her er eisen en måte å være åbeinleis hårdere på, at det er en måte å ha avvirkende på, samtidig som man kan få hjelp. Og så har vi eisen et annet, her man kan ha en åbeinleis avvirkende, og samtidig som eisen får hjelp. Og her kommer ord å prate litt sinter. Først. Hallo. Ja, hej. Først skal vi se en lille film. Eller reklame. Nu skal jeg helt tilbage. Hetta er Jenny. Det er bollar så på, men sidekick fær bare 4 bollar. Tytter man som Jenny, så er det ikke at noe alt og gjøre alt rett, alla tøyna. Jenny har bare sutt shit og hugsa om og nekva tekka støv til, men de manglar omkran av vissa ven. Omkran som ikke er sånn boomer som mammen er. Omkran som ikke lukka cringe som papien er. I am not your father. Eller faktisk papien er. Omkran vaksna som veida som du meir om Louis beste vinneren Chris. Vi kallar det mentorskipanen, men du kan kalla det Jedi-skipanen. Du mentor mest Jedi, akkurat nekka for Jenny. Mentor og Jenny fer ut og brøyta heimen, finna sjuka løsner og rekka ordentlig malen. Mentor og Jenny skuita fordomar og katt hinn i halda. Du nu skulle bollar i suppena. Mentorskipanen er en skipan som du kan smelta deg til. Mentorar dømer ikkje, slæter ikkje og tås ikkje nyd til. Les meira av badnabete.fo/mentor. Hej. Jeg hedder Uwe, og jeg er mentor-samskibere. Jeg er den, der finder mentorerne, uddanner mentorerne og matcher mentorerne med det, den unge har brug for. Er der nogen af jer, der kender en, som har en neck shit og hugser om? Prøv at skubbe til taget. Ja. Er der nogen, som I kender, der har brug for hjælp til at finde vej? Skub, ja. Som manden her i reklamen siger, Jenny har en neckshit og huksum, har en bedste ven, men den ven har også en masse neckshit og huksum. Hvordan fanden skal Jenny så finde ud af det? Ikke? Undskyld mit sprog. Hvordan skal Jenny så finde ud af det, når hun ikke kan tale med mor? Når hun ikke kan tale med far, eller papfar, eller papmor? Hvordan skal Jenny så finde ud af det? Lærerne, det kan godt være, at lærerne har en god relation, men alligevel ikke kan tale. Hun kan heller ikke fortælle det til sygeplejersken, måske fordi hun ikke stoler på den. Eller noget helt andet. Hvem kan så hjælpe dem? En mulighed er mentorshiperen. Mentorshiperen er gratis. Det koster ikke noget. Der er ikke nogen krav. Det eneste krav, der er for at få en mentor, det er, at man skal være mellem 12 og 18 år. Og sidst jeg tjekkede, dem der går i 7. klasse, er omkring 12, 13, 14 år. Hvis man ikke har lavet det om endnu.
Så der er ikke nogen som helst, udfordring for at få det, eller ikke få det. Hvad laver en mentor og en mentee? Man kalder den unge for mentee. Hvad laver de så? Det bestemmer den unge faktisk. Det bestemmer I. Fordi det er jer, der ved, hvad I gerne vil opnå. Det er jer, der ved, hvad I gerne vil lave. Det er jeres tanker, I skal ud med. I bestemmer, om I skal mødes 1 til 2 gange om ugen. Vi anbefaler 1 til 2 timer om ugen. I bestemmer, hvor I skal mødes, hvornår I skal mødes, i samarbejde med mentoren. Og I bestemmer om, hvad der skal tales om. Og den voksne, som sagt, er frivillig. Det koster ikke noget. De får ikke løn for det. Men alligevel, når I tager på café, når I tager biografen, hvis I skal spise chips, mens I laver lektier, eller et eller andet, så er det faktisk os, der betaler det. Vi har sådan en ordentlig stor pengepunkt. Vi kan bare gøre sådan her på. Vi fyrer den af med pengene. Så I bestemmer, hvad der skal til. Jeg har selv haft mentorer, siden jeg var 13 år. 12-13 år. Jeg har haft mange mentorer. Det eneste, jeg tænkte på, da jeg var i jeres alder, det var fodbold. Og jeg var dygtig. Men så kom min mentor og sagde til mig, ved du hvad, Ude, hvad så, hvis du bliver skadet? Hvad har du så tænkt dig? Hvis du har satset hele dit liv på fodbold, og lige pludselig, der kommer en idiot og brækker dit ben. Hvad gør du så? Jeg kendte Danmarks største talent i starten af 2000. Da han blev solgt videre til AGF og videre til Holland, så begyndte jeg at kalde ham for glasmanden, fordi han blev skadet konstant. Han blev nødt til at droppe sin karriere. Danmarks største talent, der var på forsiden af Goldbladet. Måske endda bedre end Christian Eriksen, hvis han kunne spille i dag. Han blev skadet. Så min mentor, han sagde, hvorfor ikke prøve at læse for siden af? Og jeg havde jo slet ikke motivation til skole. Min karakter, de var... Hvis man sammenlignede med i dag, så tror jeg, at min karakter, de lå på 2-3 i gennemsnit. Men vi tog os sammen, og på under et år, i slutningen af 8. klasse, halvdelen 9. klasse, så kom karakteren faktisk over 7. Fordi han begynder at fortælle mig lektierne på en helt anden måde, som min lærer fortalte det på. Og jeg var ikke så glad for at gå i skole, fordi jeg var sådan lidt bange for at læse op i skole foran alle andre. Jeg blev så... Jeg får sådan en knude i halsen. Jeg ved ikke, om nogen af jer, eller nogen I kender, som kender til det. Jeg kunne ikke stå på en scene. Selv til forældre hjemsamtaler, hvor det er med mig, min far, min lærer, så kan jeg så... Ingen selvtillid, ingen selvværd. Men vi trænede det her op. Og i dag så er det fuldstændig ligegyldigt, om det er lavmænd eller præsident Trump, der sidder foran mig. Så er det lige meget, så står jeg bare her. Om det er 2 eller 2000, det er fuldstændig ligegyldigt. Men det var hjælp af mentoren, fordi han begyndte at bygge op på selvværd og selvtillid, som jeg ikke nåede at fik bygget op i min barndom. Mit hjem, det var fint. Jeg har raske forældre, som støtter og omsorgsfulde. Men de kunne bare ikke finde ud af det der med skolen. Fordi de ikke havde en større vision i livet, så havde jeg heller ikke den større vision. Jeg havde brug for at få verden at se. Så sagde min mentor til mig, du har faktisk potentiale til at være advokat. Så sagde, what? En, der ikke kan stå foran folk og så snakke, kan blive advokat. Så sagde jeg, det kan du godt. Drøm igen, sagde jeg så. Men jeg blev ikke advokat, jeg blev lærer. Ligesom ham. Han er også lærer, jeg blev også lærer. Og det som så skete efter det, jeg blev udviklet, så blev jeg selv mentor. Og så begyndte jeg at se alle de udfordringer, der egentlig sker mellem børnene, eller de unge og forældrene. Jeg var mentor for en dreng på et tidspunkt, der havde en drøm om at lave noget helt andet, end det faren han ønskede. Hans far var businessman.
stærk businessman, og han forventer at sin søn, ligesom man ser på film, du skal overtage mit store firma. Men søn, han ville ikke. Han ville noget helt andet. Og så sad vi hjemme hos dem, og drengen prøver at fortælle faren om sit ønske, og faren han siger, nej, du skal gøre studenterskolen færdig, og så skal du på businessskole og gøre det, bla bla bla. Så sagde jeg til ham, hvad er vigtigst for dig? Er det, at han er lykkelig, eller at han overtager dit firma? Hvad er vigtigst for dig som far? Og så begyndte han at forstå det. Så mentor er ikke bare sammen med jer ude i caféerne og lave lektier og sådan noget. Men mentoren har også mulighed for at få jeres tanker og jeres følelser og hørt til de voksne, når de sidder ved siden af jer. Hvor mange af jer, eller I kender, har været så vred på jeres forældre, at de har smækket døren, og de siger, BANG! Hvor mange kender til det? Skub. Ja. Nemlig. Og det er helt normalt. Fordi mellem forældre og børn og unge, så er følelserne, kærligheden, den er så stærk, at hjernen den slukker nogle gange. Og når den slukker, så begynder man at reagere totalt ægvesligt. Begynder at bande, og så får man sådan en dårlig samvittighed bagefter. Og tro mig, forældrene, de får det sagt også dårligt, når man hører sine børn sige sådan noget. Jeg er selv en far, og jeg har en lille 3-årig datter, som bare siger, "Hvorfor butte?" Når hun siger det som 3-årig, så kan jeg ikke engang forestille mig, at hun er 13 år, og siger, "Hvad?" Fordi hun glemmer, hvordan forældrene har siddet midt om natten, sammen med dem, fordi de ikke kunne sove. Så det gør ondt på forældrene, hver gang det bliver sagt. Det skal I huske. Men der er selvfølgelig, I får et liv i fremtiden. I skal ud og drømme, I skal ud og leve. Og det er faktisk de voksnes pligt, og det siger jeg pligt, det er fuldstændig ligegyldigt, hvem forældrene er, eller hvem de voksne er. Om det er forældre, lærere, pædagoger, sygeplejersker, politikere, det er lige meget. Det er de voksnes pligt, at verden er tilrettelagt, at jeres verden er tilrettelagt til, at I kan udvikle jer. Så, men hvis I ikke fortæller, hvad der er i jeres tanker, så kan man ikke designe verden i forhold til det, I ønsker. I skal fortælle os. En måde direkte påvirkning i jeres liv, det kan være igennem mentorshipen. Når I kommer og siger, at I gerne vil have en mentor, og jeres forældre siger, jeg vil gerne have en mentor til mit barn, okay, men så giver du mig lov til, du underskriver et papir, hvor du giver mig lov til, at jeg kan kontakte læreren, jeg kan kontakte ungdomsklubben. Og hvis der sker noget, så kan de kontakte mig, og så kan vi tale om det. Fordi der er ikke nogen følelser mellem mig og læreren. Fordi jeg har ikke nogen følelser, der er ikke nogen følelser på spil, vi er ikke familie. Så jeg kan godt være neutral. Men når en forældre taler med en lærer, så kan det godt være meget følelsesladet, fordi så er der mange følelser på spil. Så er det ens eget barn. Og når læreren siger noget helt forkert, så kan de godt blive irriteret. Hvad fanden er det for en lærer? Det kan de godt finde på at sige. Men så bliver der ikke bygget noget op. Så sætningen kommer her med følelser, stopper herinde, og så er der kun orden, der kommer ud. Så man ved, hvad der bliver talt om. Så man forstår det, der bliver talt om. Jeg fik et opkald 1:30 om natten i Danmark på et tidspunkt. Der er en far, der ringer til mig, og så siger han så, jeg kan ikke få fat i min søn, han sagde, at han var sammen med dig. Så nej, han har ikke været sammen med mig i dag. Hvor er han så hen? Okay, jeg siger, jeg skal nok prøve at finde ud af, hvad han er. Og så ringer jeg til en ven for at hente en bil. 1:30 om natten, så kører vi ud. Og så finder vi ham på en togstation, hvor han faktisk er bare stukket af til at tage til en fest. Men han har ikke sagt til sine forældre, fordi han vidste godt, at han ikke får lov af sine forældre til at tage til festen.
Så samler vi ham op, kører ham hjem. Klokken er blevet cirka 2:30, indtil vi fandt ham. Og så går jeg sammen med ham op. Og så sagde jeg til ham, prøv lige at gå ind på dit værelse. Så gik jeg ind og talte med forældrene, og så fortalte jeg ham, hvorfor han gjorde det her, som han gjorde. Fordi han fortalte mig, hvorfor han gjorde, som han gjorde. Så jeg undgik faktisk et kæmpe skænderi den aften for den dreng. For det eneste forældrene vil komme med, hvor fanden har du været? Ikke? Det er en af de første reaktioner, en forældre vil gøre, når barnet kommer ind ad døren. Hvor fanden har du været? Men da vi så kom ind og fortalte, hvad der var sket, så var der ro på. Og så havde de overskud til at lytte til deres søn. Det er en sund familie. Der er ikke noget galt i familien. Der er ikke noget vold. Der er ikke noget alkohol. Der er ikke noget som helst. Men drømmen og de ønsker, som drengen har, passede ikke med det, som forældrene ville. Og derfor kunne der ske sådan store skænderier. Og hvis der ikke bliver gjort noget ved det, så kan det ende galt. Yes. Men det er mentorshiperen. Og inden jeg afslutter, så skal jeg sige, mentorshiperen, det er frivillige voksne mennesker, det er gratis. Men når I er sammen, så har vi også noget, der hedder frabornerskilten. Der er taknerskilt, det vil sige, alt det, der bliver mellem os, alt det, der bliver snakket, det bliver mellem os. Men hvis der er noget, som skal fraborges, altså hvis der er noget, der forstyrrer mig, hvis I kommer til mentoren og siger, ved du hvad, jeg fik et slag af min far eller mor. Eller mine forældre drikker rigtig meget. Eller der er et eller andet med, jeg har en onkel som, eller et eller andet. Ikke? Så siger vi det videre fra brødreskilderen. Men vi smider ikke bare bolden væk. Vi står ved siden af og kører hele vejen igennem, sammen med jer. Der er ikke nogen, der overlader jer den unge til nogen som helst. Vi står ved siden af jer, helt og kører hele sagen igennem. Yes. Skal vi lige se reklamen en gang til? Dette er Jenny. Det bollar så på, men sidekick fær bare 4 bollar. Tytter man som Jenny, så er det ikke alltid noe alt og gjør alt rett alla tøyna. Jenny har bare sutt shit og hugsa om og nekva tekka støvun til, men hun manglar onkran av vissa veien. Onkran som ikke er sånn boomer som mammen er. Onkran som ikke lukar cringe som papien er. I am not your father. Eller faktisk papien er. Onkran vaksna som veidas under mer om Louis enn beste vinneren Chris. Vi kallar det mentorskipanen, men du kan kalla det Jedi-skipanen. Du mentor merker Jedi, akkurat nekka for Jenny. Mentor og Jenny fer ut av brøyta heimen, finna sjuka løsner og rekka ordlen malen. Mentor og Jenny skuida fordomar og at hinn i halda. Du nu skulle ærer bollar i suppena. Mentorskipanen er en skipan som du kan smelta det til. Mentorar dømer ikke, slæter ikke og tås ikke ny til du. Les meira av badnarbeidet.fo/mentor. Yes. Tak for dere. Tusen takk til dere på her fra Badnarbeidet. Nå får jeg vite at høre en badna-rattendasang som er gjort til først, og det er Terje Rasmussen, Eion Olse og Kim Hansen som synger han. Her var ret til oppvokst i røv. Her var ret at være sammen gå. Jeg bygg var vi familie,
Og stær så trygt og godt At bøtnar ratt Jeg liva frutt og semjo og sånt At bøtt her var rett At her var det så godt At bøtt her var rett At deila stort og smått Ange bøtt eier at hungra Ange bøtt blir sorg og sur At bøtt nein rett At såja imisk ut Her var rätt att lära var heim Öppet här var rätt att leva och i kläge och gläj Vida om folk och gör om landen Att vid vera flyr och fly Öppet när rätt att lära mig var feder mig Ja, det som nästa skrånne det Blaie Crosser förra. Det öll har rätt till gå badna år. Och hvis det tid och klarar så är det välkommen att börja Benave. Och det Beinta Atladötter som börjar. Ja. Välkommen. Tack för det. Hej allesammans. Det ser så fitt ut. Det är glad för jag är i det. Ha, yes. Det är inte över skola där var. Ordla dåligt. Jag är som sagt Beinta Atladötter. Och jag är det som är en salarfröingur av fyrbyrgjegardeltene til Blå Kross og Førja. Vi vet hva den salarfröingur er. Et eller psykolog, kjenner dere kanskje sin bedre. Yes. Det er godt. Og det som arbeider vi til daglig, sammen med kollegene som sitter her, Louis Vestinsen sitter her, som jeg kan nok kjenne dere ved, og Alisa Hammer, løyeren som sitter her. Vi arbeider vi særlig vi bøtt noen unge og familier som opplever til at ruser en tropløyde hjemme til hjemme. Og det mest til at ta ruser en tropløyde hjemme, det kan gjøre at det ikke ringt av å være baden og bygge i husen. Og det som bøtt noen unge så slipper gjøre inn til oss til å ta seg unge til som vi så hjelper så vel som vi kunne. Og skal lykke av fætrisen her, det betyr noen her. Jag vet inte om det lägger mycket kvar än det är. Nej. För han får hjälpa mig här vid sitt yrkar. Här.
en fjore var her. Her var det. Yes. Fint. Så nice. Ja, alt har rett til å gå bad night, det er det som vi kommer til oss om i det. Og det er et tilbud til bøtten og ung som har foreldre som har haft rustroblekker. Det er nemlig ikke bare hvis foreldrene har rustroblekker på nå at man kan oppleve det som det trobult. Det kan også være hvis foreldrene har haft troblekker og at man tar kanskje oppleve at livet er som det hardt og man kan kanskje snakke vi nekken om det. Så selv om det er noe som vi er for og ikke er på nå, så har man også mulighet for å komme inn og prate med oss. Og vi spyrer ikke inn til hvordan ofte mamma eller pappa drekker, eller hvert slag, om de takker rusevner, eller tabletter, eller alkohol. Det spyrer vi slett ikke om. Det som vi spyrer om, det er om det gjør det ringt av bygva hjemme til tykken. Det vil si om tykkere samband, vi tykkere foreldre eller relasjoner, hvis de kjenner til året, om det vil avvarske av for brudsen og foreldrene. Og tilbøy til okkon, det er bare bølger, her som bøtten og ung, mellom 8 og 25 år, som kunne komme bølg til okkon. Og så vil man dolder oppe bølger etter aldre. Her som man så er kanskje en 6-8 bøtten som prater sammen. Og så er man også mulig for å komme inn ensamhetlig. Hvis man ikke ønsker å komme bølg, så kan man komme og prate i en av okkon salerføringen som arbeider her. Så kan man ta oss om det som er trobult. Og så er vi for mer og mer i å arbeide vi familien. Til at vi opplever det at ta i bøten bygge i sånne familien, så er det ordentlig ringt å snakke om det som går for seg. Så vi drar også å hjelpe familien å prate sammen om trobulene som kunne fylle vi. Og i førjen blir det mett at alle 1200 bøten vekser opp i heimåner som roser en trobulene. Og det er faktisk nok så nek hvis man også om det. Vi tar noen dømer. Det er dømes ødelfølgene i Fuklafire til Samans. Her er cirka 1200. Eller hvis man legger Høsvik og Kotlafire sammen, og til ødelfølgene sammen her, så er det også cirka 1200. Eller ødelsamdodgen. Så det er rettelig nek bøtten og ung. Og innen til åkken har vi ikke 1200 bøtten. Vi tar det yngste vi kunne finne ødelen og at ødel kontakta åkken. Det er det vi vilja. Men som nå så har vi et samband med en forsfamiljer her og iverholdt trusbøtten og unge genge bølger til åkken. Det var imiske bølger. Så det er faktisk nok sånn og det er vi ordentlig glede for at det er sånn som setter seg i samband til åkken. Det er så mynden her er det ødelmøvelige folk som arbeider ved nekk for imiske tingene. Og hesa myndene kører jo opp til at det er så rævlig viktig at vi vet at rustroblekker, om det er rusevner eller russtrekker, det eksisterer i alle løvende samfunnet. Og det er mest det at det kan bare være den som sitter overast og stjører seg eller den som arbeider i sjukhusen, eller en lærere, eller det kan være den som, ja, det kan være så øyelig som opplever rustroblekker. Man blir å si at det diskriminerer ikke på tamatan. Det er ikke bare avvisfolk som kunne få rustroblekker. Det kan rekke alle familier. Og då er det ordentlig viktig at man er klar i det. Som jeg nevnte i Johanne, så er dette et evne som kan være utrolig ringt å ta oss om. Faktisk opplever vi at ordentlig nekker tar imot som kommer inn til åkken. De tar oss om det for første fer til de kommer inn til åkken. Det er omgang snakker vi nekker om det for. De har kanskje hørt om tilbøy, eller kanskje foreldrene har ringt til åkken. Så de aller fleste av dem som kommer inn til åkken, så er det kanskje andre foreldre som er rustroblekker, og hit foreldre er ikke rustroblekker. Så da har vi til foreldre som ikke er rustroblekker, har de ringt til åkken og spørst om bøttene kunne komme i bølg. Og det er så flott at de mekkene gjør det, og bøttene slipper bølg til åkken. Men det er ikke alle foreldre som tårer, eller vet hvordan de skulle gjøre, for jeg snakker vi bøttene om det. Så ångtøy, da de kom inn til åkken, så hadde jeg ångan til å snakke vi nekken om det før. Helt ikke vi foreldrene ikke oss. Så tog er det sier det om hvordan ringte jeg til oss om. Folk som kan skal leve og gjøres ned, inne i samme huset, og i samme familie, har ångan til å snakke om det. Og det gjør også det at ofte så ganger bøttene hoksa. De hoksa forskjellig, og de har ikke ordentlig kan snakke vi, så ingen vaksen har fortalt dem at det er ikke torre skild. Så nekker de om, de kan ganske rundt og hoksa, ok, det er faktisk min skild at mamma eller pappa drekker.
Hvis jeg bare gjør det hetta, eller hvis jeg bare vær så, eller hvis jeg vær som det fittare, og akta jeg som det bedre, så kanskje mamma og pappa ikke det drutje. Og det ordentlig viktig at bøtten og unge lærer til at det ikke tykkere skilt om mamma eller pappa drekker. Og det noe som vi arbeider nekv i. Og øysen er som fyller nekv, der man helst man kan avvarske det. Hvis jeg bare gjør så kanskje pappa klarer å være edru og sinte langt. Eller kanskje var det min skyld til at jeg gjør det så, og så får pappa drekke. At vi tar så om de tingene. Og nekv halte øysen at det er bare de som har det så. Det er ongan som snakker med noen annen, det kjenner ongan annen som snakker om det, at høymer til tøymon, så er det også en tropløg. Og då er det redan at tøymon bøtten og noen unge som føler seg øyelig ensamme. Og det mangler ongan at ta vi. Og hendan, ja, vi pleier å kalle det skom, kjenner det til det året? Skom. Ja, her som man ordentlig er djupt inne i flower av og så tingene i og man tårer faktisk ikke at nekker skal vite det. Så man brukar ganske ordentlig nekker orsko på å gå i det. Så ønsker skal finne det av hvordan det er. Som foreldre som har rostroblekker, kanskje hava det de som ofta färre ut och så för att jag vidja folk och såna att det är överska och det kan nog det göra bötterna är center blås inte flow out dem. Och det är ordentligt viktigt när man för ta som det. För sätt ord att det. Samstundes så arbetar vi då ut för att alkoholtroblekker det är en troblege lika som så redan andra kan vara en troblege. Och det är mest det att vi så att det inte som en som näka helt särskilt rävligt kan man säga. Här så näck andra folk som har så näka är troblekar. Hette bara till fältvis trobleken i eller en av trobleken i akkurat här som familjen. Och så är det som vi arbetar vi. Men vi så att de föräldrar som har troblekar, de är ösnen så redan näka anna. De är inte bara en pappa eller en mamma som dricker för näck. De är ösnen de föräldrar som är här för bötnet att de är sjuk och passar på att de komma vitt dem och köra det i skola och de färra kanske till arbetskvän där och de kanske leva helt vanligt liv ösne. Men så här var det hänt troblökan som kommer och täcker iver in i mitten. Och att det så kan vara ordentligt trobult. Ja, och som vi snackar med Johannes så är skammen faktiskt något ösnen av grunden till att man inte snackar om det här. Vad ska man säga? Vad för folk har hållit om mig, hvis de vet det? Vad för folk har hållit om pappa, hvis de vet det? Det är fyller öland. Och då är det viktigt att vi vet att inte också vet vi det att föräldrarna är mer än den rostroblegen som de har. Så får vi faktiskt att visa dikkon en liten film, eller en sån en sankor, som visar hur det kan vara baden till en som hever rostroblekker, og som øysene viser hvordan det kan være at han som hever rostroblekker. Så derfor er vi ikke nå. Du skulle færa brøyta med Gjera så at du blå verden og gled av mer Utan næga som døtrene tarvar Babba hjelpe til Men det hender at dæveren tynger med Og da tror jeg til at døyva med Da jeg vakna jeg helt med høyra nækrar røtter vakrar Topas med bjørgrunn høymer flotjen Men ta vi kom og høy varst du i ørvide Tu røyner er leta som alt som ta og gjør Men hei, skylder du ikke at det reiste Ta du smør kjøkken tårene Pappi skylder ikke hvor jeg du Heller er så flusk
stenka tui. Det hender at du kjere deg ikkje vil. Det hender at du vakne opp til. Så svära mig. Ja. En öliga stärskor, sankor och personliga man rör med öliga neck för affär så nu har jag också sitter och hukte också andra fisk och det gråta framför till kvällen. Men jag vet inte hur han rör tickon, men han lyser öliga väl och så löver kan vara en hemme här som rostsobläggar är då. Att man så bäger och så fänga över pappen var i flaskorna om man ängste där eller inte och så frustrerar över och chattar han var. Och samtidigt ska så benchen och ösnen frustrerar gentan där. Och samtidigt ska så gott ta för att kunde vara ta i rostsobläggarna inte fyllt då. Hur så fitter pappen kunde vara och hur så glad hon kunde vara samma med. Så det är Louise nog så väl hur så stövan är tja nekvarna och tajma bötterna som och unga som vi möter. Och som man liksom sa i festen av att det kan vara tro på att det kan vem folk hem vid till man vet kanske inte ordentligt att det är man kommer hem till. Och bara det kan liksom vara tro på att man också okej, hur ska det vara så charmer och vi kan alltid föra hem till henne men jag är torr så att det ska komma hem till mig inte vet shortla om mamma är fått lite eller inte. Och det är mest så att man mest eller väl efter man huxar eller när om okej alltså ser man något tecken på ringer man kanske hem hör man då rötterna hur så lägger man mest och det är den neckbön så brukar neckfa tojo på att ta det och då kan då östen vara inte tro på att koncentrera sig i skolan det kan också vara tro på att hålla känslan inne att kanske man blir restens ytler till man är kanske sen stressad om det är att okej hvis jag inte ska finna det vis ner så må jag ordla då mest efter om hur så stövan är hemma i det. Och där sa man ösne och här sergeanten. Det som är det fantastiska vi tillbörna till oss det är att som heter citatet säger detta är en dronker som bara är en reklam kan man säga. Men citatet är från någon som är inte bökt till oss att i böltsen fann jag det att det var inte ensamt. Det betyder så otroligt nekv. Att man vet att det är inte bara hemma till oss det är så lös. Att är en underböten ung som upplever det här. Och allt tillbörn allt det som vi nämnde i Johanneberg, bölkar och samtaler och familjevidger till allt outshapes. Och det är inte några krav från lackna att man ska lackna för att få avvisning till att komma till lockon. Det som är krav det är att Anna och föräldrarna ska göra samtycke tar man under 18. Det är så att de skulle säga ja för att de skulle kunna komma på tjock. Men man är alltid möjliga till att komma in till att prata med oss och höra mer om tillböje och fortälja sin om sig själv. Det är man alltid möjliga för att anse. Men ska man börja kan man säga som vi kallar ett förlöp eller man får flera samtal eller kommer bulk så kräver det samtidigt föräldrarna. Och i bulken här är det tid i fokus eller de som kommer de är i fokus. Det mest det att vi drömmer öllon som gånger för sig i lövnen till någon tannarge och någon ung och någon barne.
Och inte bara rostrobläggen som är hemma. Det kan vara en pastor av det. Och så kan det vara sån annat som fyller att onkel konflikt i skolan någon eller onkel som har varit dåligt eller man är vunnit i onkel eller man är stolt av onkel eller onkel gånger väl. Allt det här kan vi drömma i balken. Och det är helt inte nejot att föräldrarna nu kommer vi från Blå Kross i Färja. Det är inte några krav att föräldrarna skulle ha varit vidger. Och det är inte några krav att föräldrarna skulle vara vidger till dem som Blå Kross hem som är ganska halta. Vi tar bötterna som kvars föräldrar ångan till att ha varit vidger. Eller att det har ganska varit höjlbrikt någon. Som är de smarra bötterna har ganska föräldrar som har varit fralse någon som är ungdomsvidger. Eller vidger för 18-25 år. Och så kör han till ångerösen som är varit Blå Kross hem. Så det är helt inte krav. Tjock. Men det viktigaste är vi bara kunna veta att det är till här bötten och kunna få hjälp. Att vi snackar om att det inte tycker avbyrd och det får möjlighet för att snacka med en vuxen som kan göra det kontra. Och det är inte ensamhet. Hvis snackar inte att sätta sig i samband med oss, enten att balka till på eller bara ett samtal eller höra möjra, så är det ett upplysning till oss. Här har det telefonen till oss. Ja, kan du öll ta telefonerna fram och ta en mynta oss ner? Bara öll göra det sen. Tack för det. Jag ska flytta med som tror. Yes, är det vi har varit här? Ordla gott. Och så får jag faktiskt köra 8 vågare och här kommer att stanta 2 telefonnummer. Det som vi får göra nu, vi tar en kamrat rätt. Yes. Det som vi får göra nu är att vi sitter och spårningar. Det kan vara sånt ringt att spyrja från en större församling av bötnen och öron som man kanske inte känner så väl. Det kommer från Imskon skolan. Så det har nu möjlighet för att sända sms och 8 av som bara om telefonnummer. Vi sitter och spårningar till det. Akkur som är ogrätt eller akkur som det inte som tid inte att här finns svär på. Och så vill jag lycka nämna en medan tid kan ska skriva. Ja. Medan det kan ska skriva så vill jag nämna till att lycka som ord nämnde och mentorship Anna. Så har vi ett ösne bäge tacknarskildo i balken och i ötlund till arbeten som vi gör. Och så har vi ett ösne samma som ord förklarar om som är en frabånarskilda. Och det här mest vi ser okkurst äckelsligt gånger för sig vi blir storen. Alltså nöjas vi att se fra. Och på samma massa som ord nämnde vi mentor så är vi ett ösne här för dig och hjälpa dig att vara ute. Och vi släpper dig på ånga mata av fjall. Men är mest här kommer man sms in. Och det som är tydliga med utvisning här till att det ösne täcker det allvarligt till som kanske har allvarsliga spurningar. Och så att man kan kanske kämpa sig utan om att onkel sänder också rocks. Men det läser vi så ganska bara ihop. Så vidare det. Hej, så läs. Hvordan får jeg hjelp, skriver onkel. Og til vi setter oss i samband med dere, du så et telefonnummer i Johanne, 2409, at de kunne finne dere på Facebook eller Instagram eller alt av badnar. Til 2 måter man kan få samband med dere. Okej. Här är faktiskt ett nog så go observation som man säger inte det tog så nästan bara om så ringt button i här då och inte om föräldrarna. Det är faktiskt en go vimerking att ha. Till att så att vi arbetar primärt vi button något som vi söker och egentligen snär till att button på en eller annan matta är och en skiltig pastor snär. Det har vi inte valt det här. Det kan inte avvarska att stäcka. Det kan inte för att få så hjälp så snär att föräldrarna stäcka vid att räcka. Och då har vi ett öjlanek fokus att tog. Men och jag kan innan oss arbeta huxa vid ösne virkklanek om föräldrarna och hur man vara för dig och vi snackar vi ordklanek föräldrar och hjälpa ordklanek om föräldrar. Så till dem en större part av min arbete är att snacka vid de föräldrar som inte kommer in till oss. Det är inte alltid att de föräldrar som är rostrobläggar vill komma in till oss. Det är inte alltid. Onkel och så pratar vi då ösne vid dig och hjälpa dem. Vi tar inte rosvidger i akkurat tillböj, men vi snackar vid dig om Gosse de kunne være gå foreldre for sine bøten, og vi tar omstående som de nå er for i. Så det er fyller oss en ekjokk. Vi foreldre.
Bölkarna tar samlas i havnene, nere i Midtbøynen, men det bøtten og ung ur alle landene som var samlet sammen. Så det faktisk et tilbud til alle følgen som kunne komme til etter. Her var etter en god spørninger. Mamma og pappa drekk ofta vin i vikskiften, og vi kvart for at det er ball her det drekk. Er det et problem? Og det er nemlig akkurat det her som nekkbøtten kanskje kommer fra i Vastøy, eller ung, at han har en sånn fyrlester som heter når er det et problem? Og det som vi sier, at det er, hvis det er avvarskar, hvis man føler ångtøy at så vil til rusdrekk eller rusevner valgt fram øyn, eller at man kanskje føler seg åtrykkan hjemme, eller man føler det at jeg får ikke ordentlig til samband med mamma og pappa som jeg skal hava tog til å velge rusen fram At ta, det er sånn at vi definerer, ta er det et problem. Eller hvis skilja det kan man vill säga funktionerna i familjerna, alltså till att säga att det som man för till tar höjledjaner som och tar traditionerna man häver man för till om och ett dövra. Hvis så ordna kan vara avska regleliga av en rosförbrukare. Så upplever vi det som eller så arbetar vi utifrån så kan det vara ett problem för barnen, ja. Men det är näck föräldrar som har ett vanligt rusförbruk. Det är så att det blir inte missbruk. Att de tar de färra i bojen så ser jag att det är fyra att det är onkor som passar på. Det kanske är då inte ett la fyra dagen efter men inte näka som man märker så fruktlande väl. Man är inte otrygg som man vet man upplever inte att det brötas på en behärliga mata. Och det är lika som tan stora månader så ett rusförbruk plus inte märker det samma som en rusproblem. Ja, det är faktiskt flera som skriver om att de har trobladar rus inte föräldrarna. Det är faktiskt ordentligt viktigt att de får hjälp så, hvis det ströjas vid dig. Vi vet att det är ung som har rustrobladar. Vi har ett tillbud i här som vi arbetar som heter dattung, som är helt ung. Det är 14, 15 till 18 år. 15 till 18 år. Och här kan man gå få hjälp. Och vi kan gott hänvända det kan vi göra hvis det här. Sen till det kan samband med oss. Ja. Här kommer näck så man välja nöker på strur. Och jag skriver här under bärer balkar i havne och i lötning är det. Det är en bärer balkar i havne och det är också en grund till att det skulle vara man ska helst vara samma altra. Och skulle helst vara nöker samman. Så det kan 6 till 8 i balkon. Och för att skapa det här miljöet så lötning vi det bästa till samman i havne. Här är en spurning. Har tid upplevt att föräldrar tycker har haft rus eller dräckstrobläckar? Jag har inte upplevt det själv. Det har vi inte. Lojaren och Lisa som sitter här, hon är uppvuxen ute själv. Så hon är personligen runt vid dig. Och vi tar några balkalojare som är uppvuxna ute i Ösne. Så det är en sån blandning av folk som har upplevt det personliga och folk som inte har upplevt det personliga. Och det är faktiskt en ordentlig god kombination halta vid. Vad kan jag göra? Vi är en vin som har en om som träcker ytla. Och han får spåringen få ut ofta generellt hvis det är omkring att ung spyr ofta vad kan jag göra. Och det är väldigt trådbult att hjälpa en som har rustroblökar. Och jag tror det är viktigt att som Bente säger det är inte tycker arbeid. Det är arbeid att de vuxna att det kan säga. Det som tokas göra akkurat som för någon som en vinner det är att lusta och vara här för vin. Så är det en som spyr kvart mest tabu. Det är också ett man spyr om. Så det är ordentligt gott att det spyr till. Det är mest att det är näka som är riktigt oss. Näka som samfälliga kanske inte ordentligt dora sätta åra. Det är så att kanske hvis man snackar om det så följer man kanske om det kanske hittar sin snett på ögon eller att det blir kanske sin chockerade och sånt. Det är det som tabu är. Jag husker att det kommer några ordentliga spurningar jar. Ja. Tar man säger att man inte vill fortälja allt. Skilja till det. Ja, det gör vi absolut. Vi gänga högt på i att man inte fortäller, man inte blir tvingad att fortälja något som man inte fortälja. Det är så vi öppnar upp och ger möjligheten, men man har alltid möjlighet för att säga eller bara stäcka via tåsa eller säga jag har inte att fortälja mer. Och vi pressar inte på. Vi tog. Ja. Och så är det också om bäger föräldrar har trobloggar. Kan man ringa eller det kan man gott. Vi tar och föräldrar kanske inte vilja det.
Ja, alltså ta blev det att säga att man kan man gott sätta sig i samband till okkon och så sätter vi okkon i samband till föräldrarna och tacka prat vid dig. Så att vi är bundna av vi skulle ha samtidigt till man under 18, men vi tar inte uppleva det något särskilt att föräldrarna alltså föräldrarna hur vill jag det. Så det är inte ofta vi kommer ut för tog. Som oftast så tar vi pratar med föräldrarna så förklarar vi det som för dem kvitter ett gott hos gott för bötterna och det kan avska bötterna till att det här var föräldravirustroblek. Så det tackar vi då okkon hvis det att det sätter det i samband till okkon. Ja. Här är det flera spurningar och vi får inte läsa alla. Men vi kommer svära vi kommer svära tajmon som är då kan man säga allvarligare eller här som det inte är bara okkor tvatt som okkor som säger hej och sånt. Men vi kommer svära flera av dekon via sms att Anna. Så tack är för okkon. Tusen tack till Tikkon från Blåa Kross i Förja. Det som för att hända nu till är att vi får se en film som Nakre Droncher Esteskolan gjort och till tilltaket i fjör. Och tar för runt och spurt och lärare och imisk andra folk, alltså som vi känner. Om kvart är badnarattende och känna de badnarattende sattmalan och det är det och tillfälle lika som att sucha nu och jag vet inte ordentligt jag hade tagit gänga i 8:e flötje det halvt är bestämt. Ja. Det var ju känt av flötje i fjör, ja. Så att tillfälle att sucha han filmen nu och att han har det så var en liten stäcker. Så jag har alltid att bruk för några minuter lika att röra dekon. Och att han har kommer så fällskaparen bären. Ja, det som jag ska lika fortälja till det att nu är det ett år färdigt så igen när filmen blev gjort och här är det som politiker har finns ett annat starv och så till den enaste brötningen som är. Vi spyrir mångt kjent ansikt, men eisne vanlig folk om tar brattendom og eisne om det kjenner SD-badnaratten og sånt. Vi er fyrst i kringvarsen og tog så vi trønte vattnæmar og finner kåpa. Vi spyrir der fyrst om hvordan det er oppleving som 13 år gamle vær. Oppleving? Jeg halte det nok så cool. Jeg er en god oppleving som 13 år gammal. Jeg er en god barndom. Fyrst for å være skidvær 13 år. Det er ikke godt. Men jeg var veldig åsikker som 13 år gammal. Spennende. Spalte nekve ute. Vi vet at man skal ha sosialer om man arbeider i kringvarsen. Så vi spurte der om det var introvert. Nei, jeg har alltid jeg har alltid vært utadvendt. Nei, jeg var jeg betrakter meg som faktisk jeg var litt bad da jeg var 13 år. Da jeg var 13 år var jeg øyelig åsikker. Og jeg tog ikke snakke vi damer, jeg var øyelig, ja, det skulle nekte til. Så jeg platt bare drekka, så tog jeg bedre. Men det fanns så det at jeg har ikke det smarteste å gjøre. Vi spurte Finne Kåpa hvor han hadde gjort en sang om da han var 13 år. Da ble jeg konfirmeret over, og da ble jeg først for forelsket over. Så 13 år gammal. Vi spurte så om det kjenner deg eller ST-badnaratten til sånn. Nei, det er alltid ikke det ferdig å si at det kjenner så øyelig nekte til. Nei, jeg har alltid nekket råd. Bara när han ratten det ständer grundlån alltså att folk har lov till han några grundlån inte ratten det ständer grundlån jag vet inte hur man ska ha badna så mala men det tror jag tippar ständer öll rätt gå badna och att skulle ha det gott och men annars kände jag inte till nej. Vi får se om vi är till Esteskolan. I tog så vi möjlighet skolstjärnan Edna Magnussen, Hanna Mikkelsen och Randi Björsk lärare. Vi spurte där först under upplevning som 13 år gamla. Så upplevningen jag mer var det jag var 13 år. Da jeg var 13 år, da hei jeg det ordentlig godt. Det var nok så godt å være baden ta. Jeg bor i en lukklar bygd i Husavik i Sandbøtene. Jeg bor i en Skalafjøren, en bygd som er Tofter. Det var ikke øyla nek for tøkne ta, så vi spalt og nek, var nek sammen. Vi spurte Randi Björsk og Edna Magnussen om de ville være lærere da de var 13 år gamle.
Nei, slett ikke. Det er ikke for jeg ble vaksen, jeg fant jeg alltid vil være lærer. Jeg var bare vil jeg slett ikke være lærer. Nei, ja, altså, er voksen opp her som skole, jeg har haft øyla stor antydning. Da jeg så var 16 år, så måtte jeg flytta for jeg kom for å gjøre i skolen. Da jeg var livet til, da atlet jeg meg for å lese til prest. Men så hendte ting i livet noen til meg som gjør det til tropult at fikk et lavere bostor. Jeg mistet en som stod meg øyla ned her. Og så akkurat så måtte jeg finne en annan vei, kanskje, så jeg kunne være sammen med familien som er med meira. Vi spurte så atler om de kjenner ST-partneren sånn man. Ja, det er man har snakket om. Ikke ta jeg var bad, men så gjerne man er unger og når man ikke i skola så er man har snakket om det. Det er alltid. Ja, jeg kjenner nekv til partnerretten til Sottmalan, kjenner han øyla vel, tog, ikke tog, det jeg har kjent han alle togene, men kanskje ikke hver til eneste grein og innom. Men for 4 år siden, da får jeg i Farløyve ur ST-skolen og får i Noam at arbeide i samfunnsfrøye, som kjente flokker og 8. flokker og 9. flokker i neste år få. Kjente jeg også haft nå i 2 år. Og ta boken snur seg, ta ene i kjente flokker, og snur seg nok snakk om partnerrettende, og for rettende bøten heva. Og da måtte jeg sette meg ordentlig vel inn i Sottmalan, og jeg var og vidtja i Badnabeta, og jeg var og vidtja i Badna-ombudsmannen, og i sambanden, og de grette meg så fra hva vi teger i fergen og i mån til Badna-retten til Sottmalan. Ja, jeg synes det. Vi spurte om de kjente noen regler i Sottmalan. Ja, så at det er først og fremst at passe på bøttene, ja. Så at bøttene ikke blir utnyttet, ja. Det er ikke en tropløy, det er ikke åkken, men i Ørelond kan det godt være en større tropløy. Jeg vet at det er ikke så øyelig å erkjenne å bli setter gildig i fergen. Han er ikke galt han i London, og jeg vet at han gjør bøttene imsk retten. Det er noen retten det er som ikke var til Eva Bad. Men den andre er det ikke så lenge siden jeg følger samtidig, og vet at det ikke lov å slå på, det var lov til Eva Bad. Det er det heldigvis ikke langt. Vi får så vi i løkting. Her spurte vi Jørgen Niklasen og Ego Samuelsen hvordan tar opplegging som 13 år gammel var. Jeg har en utrolig god ungdom. Vi slår på at ja, jeg vil si at vi slår på nek mer at Ja, jeg kan si at jeg var langt, eller at jeg var 13 år, jeg bor i Sørveien, som er litt bygda. Vi finner lov å være vidt selv, ut i bygd, om vi var i Andøya, Sanden og i Heian. Altså, vi finner nek større fralse, men så innenfor nekre rammer fra foreldrene. Og det var nær vi det, nær man fyrir sång, og hva man ikke må gjøre. Man må ikke gjøre for 3, og så gjør vi det sin trolig av. Jeg opplevde det som en utrolig av tog, en fralsa tog her i halvtid jeg vidt slupp på meg enn bøttsleppet. Vi var noen ung som for skjermann gjør et ungmannafelle. Vi delte at det var så mye ungtransar her var 8. Så jeg var reallig virken da vi gjør det så var så ungmannafelle. Da jeg var 13 år, da var det fullsmiddag kassan at la tøyene og var øyelig virken og helt øyelig spennende. Spurte Jørgen og Eikon om det het av for politikk som 13 år kom? Ja, det er jeg. Jeg helt mine første politiske tale i første klasse i skolen, så var jeg. Ta og jeg sier vi lærerne at jeg er med å være løgmann. Jeg halte av politikken, avhånden for politikk som kom og gjør noen ungmann. Vi hadde reelle neksar funter om fire åkken selv, så kvalt. Og grunnen til å ta var at vi hadde vært i nekve fjøttene, og kjøltene ble vi å skjøte seg nye og skjøte i høttet åkken. Og det var irriterende, så kjøltene som bara var her om sommar og bara gjør for 3, skulle ikke være kjøfolkler, det skulle være stæren til han var her alt år. Det var jeg fast besluttet på at jeg gikk første klasse, men da visste jeg ikke om stærelopper, så jeg har brått mening, det er ikke alt igjen. Vi spurte så om det kjenner nægget til ST, partnerretten til Sottmalan. Ja, nå er jeg landstørskvinne i Almanamalen, så jeg har øljene vi bøtt med unga gjøre.
bäge bøtt som enda badnheimen og bøtten som har och brek eller någon avbjörning och vi känner ju sen väl badnaratten av sottmalan. Alltså badnaratten det är ofta en stor diskussion och i målen tar vi vidare det tänker nu. Vi är nog inte nere ute i en stycke paragrafen att ta annat än att fyrasidingen hon visar alltså tar vi vidare lågavå så skulle vi fylla badnaratten av sottmalan. Vi får så vidare till Karl Johansson. Vi spurte hur han hejde att han var 13 år. Hur jag hejde att jag var 13, ja. Det var en ölig brödikartøy fra å være baden og gløye over den vaksne alderen. Jentene får knapt så penere ut som det var skujtbøyter. Det blev knappt ordet fitter. Det faktisk så var så aldri heit at det ble 13. Vi spurte Karl om han kjente nægget til ST-badnaratten av Sottmann. I badnaratten av Sottmann, han kanskje ikke akkurat så øylig aktuelle for oss i Norrland og kanskje ble det sinter åretvise. Tøy at her er sett aldersmarka og treiter vi hva du kanst av arbeidsmarknaden. Og for nek her i Norrland så er det ikke kjeiligt. Tøy at det er aldersmark nær du kan komme ut. Og her blant mellom 13 og 15 kan du ha 4 fattlande i arbeid. Og du må ikke genge til skolegongt. Og det tror man nu gjørs det, det er faktisk for i Olanden. Her er jo arbeidskraften brukt helt ned i 6-8 år. Og det må forsøke hele familien og renne og i minnen og skräpe och vi så att säga ankarlön och vanliga förhåll. Tog man just det så lån i ST4 att välja till bötten särskilt. Och det är ju så kanske att synte chill arena här jag och det är näck ung som vill känna några grann. Vi är här för Finland i arbete. Jeg halte at jeg ser her drønskene og Esterskolen her var oppebordet klapp. Nå har vi tid en stekk, og det skulle være 8 om 20 minutter, så skulle det sitte 8. Ta klokken 11. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej. Hej, hej.
Förra för vi mötte oss att tänka vid att ge oss en part för han vi dödde mest. Vidste du, at når man som barn mister en forælder, holder man Nogle gange, når en klassekammerat har det svært, så ved vi ikke rigtigt, hvad vi skal gøre. Så kan vi finde på slet ikke at gøre noget. Ikke fordi vi har lyst til det, men fordi
Hej. Hallo, så får vi da bli atter. Og ter fra Beranon, ter har gjort seg klare. Så at jeg vil bare be dere om å sette dere atter og lusta etter hva ter har å si. Velkommen. Takk. Takk for det. Hei. Hei. Jeg heter Oddvar Poulsen og arbeider som daglig leier i Beranon. Og jeg heter Frida Poulsen Eisne, og jeg arbeider som salafrøyng til Beranon. Og vi åkken har vi døg nånstjekk, hun får at når vi da greit sin fra, så får hun at fakta greier fra hvordan hun har opplevd det, å missa pappasønn som bad, og hvordan hun opplevd det å være i Bøltsjø i Beranon som tannåringer. Ja. Så vi börjar helt stort. Jag greier stort om fra om Beran, och så kommer Frida sin av tannåringar og sorg. Og så døg til sørst. Ja. Hva er Beran? Beran til en landsfellesskap som var et stol og hjelp til bøten og ung som har mist foreldre eller syskjen, og til foreldre som misser bøten. Og så har vi eisne haft ankre bølger til bøten og ung som har foreldre eller syskjen som rakt av olvarsamme sjuka. Og atlan at det skal være fast tilbå i Beran eisne i framtøyene. Vi talte til i sånne her gode husene, bænt vi Sjånleggerhuset og Finnsen, og badna bet i helt til å pjøa her, og Beren inne i under. Beren, han var stående i 2003, så til 16 år siden, jeg råkker vi de fleste av de som er her, 13 år, så til 4 år de var født. Så jeg tar her var 1000 lovtakere være i Baden og ungdomsbalken til bøten og ung som har mist foreldre eller syskjen. Og årlig så får vi omlai 1300 avheitene til å si at det omlai 1300 som ringer eller skriver eller kommer inn i Beran at ta seg i oss. Hvis man teker ut fra dansk og hagtølen og fører det til førersk hagtøl, så det cirka 3 bøten og ung i 20, oppe i 20 som misser foreldre, og omlai 20 som misser syskjen. Hva bjøa Beren? Vi bjøa åkjøpes einstekka samrøver og familiesamtaler. Og så bjøa vi eisne åkjøpes samtaler vi kjør til salerfrøynge. Her en salerfrøynge skjetter i desembermåned, så vi er veldig glad for å kunne bjøa til frem i reisene. Fram til så har vi kunnande virksomhet som heter her i det, 4 lesere av skolen, stånden, kafékvöld og så et årligt familjetiltak. Og så det sorgarbølkene. Og det har lykket som vi i ødelærene. Til så tar Beren bestående, og så vet jeg lykket som sorgarbølkene det første som vi begynner ved. Og de bølkene er sammensetter etter aldre og kine og kvønn de har mist som i bølkene. Vanligvis så det omlai 6-8 bøten og i som bølkene som vi tar. Og de som kommer her, de dolne til å si at de vil lykkes med en avtale gjort om at man ikke sier hver annen i bølgen. Og her takner skylda. Og det viktig at man dolne til at annars kan det være at hør først å skapa noe som rom her som det tryggelig og alle til å se til året til som virkelig at hør først. I løtene så har vi 4 bølger. Her 1 bølger, badnabølger. Det bøtt fra tjejer. Her cirka 6-8 eisne her. Og så det en tannargabølger, bøttene tykker aldre. Her eisne alltid her 6 lovtakere, ja. Og så har vi 2 ungdomsbølger, og det typisk 1 bølger for minnoskolealder, og så 1 bølger for ung i 20.
Så omleit 30 bøtten og ung til sammen som låtek bøltje i løten i beran. Hva mest så året beren? En beren til at kommer faktisk av navnåren, en bere, som merker ut fra det danske åren en lysning til å si at man har en skov, og ofte det i en skov så at det er onker glotte her som andre trø og til her som ljøse slipper fram med. Så tanken at det som skoven symboliserer myskre, så skal beren kunne symbolisere det som en glotte i myskren eller sørgene. Og så kommer det åren om berajål. Jeg sier da berajålen. Det vil si at jeg sier da berajålen til uttrykket til mester at sitte utan nekra vernt eller verjo og til det som har mist kjenne alt for vel. Det kommer reisende av sagt noen at bera og tanken at han for det at bera vidt og i fela så gjør sorgen lettere å bera. Nå får jeg lykke å vise deg en liten film som kvaliteter som her var ved beran sier. Hver jeg for møtte oss, da tenker vi et ljøs, en parst, for tann vi døde mist. Senast fyr, jeg sa pappa min til å komme inn i kameran som tullig morgenen og sier farvel. Det var ikke snedtort, sier at pappa han var sjømauer. Men jeg visste ikke da at det var senast fyr for å si farvel ved han. Tar man dronker og har mistet omkring, så det ganske sent ringere å åpne sitt dronker skal alltid være. Så her det dølt at man følger bedre. Her dronker som hvis jeg prøvde å se meg, og her kan man åpne seg ordentlig. Og da skal være benchfri, at ikke være cool. Eller. Det var livet bedre nå. Det var fyllt i gleden jeg for meg. Og det er ganske det som alt går ut på at jeg bedre enn sorgen du vil være her. Men jeg gjør det til også man kan leve av og ikke kommer til å gleden. Beren, han hjelper der, morgen til helter, at lære å bære sorgene, og at komme over her. Og hva så sorg? Sorg kan man si at det er tankene og kjenslene som man opplever via missa. Etla av at vi har bensje for å missa. Sorgen, hon tenkt at kvønn man har mist, gosse man har mist, det noen som de brottlige, det av sjuke, noen som blir sjuke, langt til dem som krabber meg, eller her sjuke, det noen som ikke løyver av seg, eller det ved vannlokka. Sorgen tenkt at aldre, og kine, og av omkvarven til så sorgen, hun vil eisen jo avvirke av hvordan andre møter oss som rundt om oss, tar det i sorg. Og så har hun eisen tenkt at mettan. Sorgen, hun kan sies at være kjennast, eller hun sorg og tilknyttet til lykke som tvær skyer av sånn søk, kan man sige. Og sorgen, hun kjenner sterskast har vi mistet akkurat som vi god i, eller som vi tatt knyttet. Onkel prester har nevnt dette at sorgen kærleikans pryser. Det sier jo mer vi tar å elske et menneske, jo tattere vi tar å knytte et menneske, jo større sorg. Og onkel andre prester har eisen nevnt dette at sorg heimløse kærleikje. Som eisne lyser vel at tar man så misser han som man hører elsker mest, elsker så nek, tilsvarende stor sorg. Og vanliga så det foreldre eller syskjen som det aller nærmeste. De en elsker mest, de en tattast knytter et. Og at missa, vi får ta en ometelig stor sorg. Og for nek så kan det oppleves som at alt teppe, løsgrunderleg vil rive undan en. Alt tryggleidje, alit, vil skratt bort,
tann som man helt alltid for å være her en parst av livet og seg knappt blir borster. Til å missa foreldre eller syskjen, til å mester ofte eisne at missa hine nærmest jo gjennom tog, til de eisne i større sorg og orsker ikke gjøre til omsorgene nærvære som de annars blir. Og å missa foreldre, til å mester eisne å missa den personen som han helt alltid for å være her, og som åtte å være en parst av oppvøksten og til en. Man kan eisen ta som at en sorg hon kan være en forvirret sorg. Da jeg nevner at sorgen er tenkt at tilknytte til det mennesket eller foreldre, så det at en forvirret sorg til mester at man kan skal ta tilknytte mellom foreldre og barn være otrygt eller ambivalent. Det kan være forskjellige faktorer som har gjort det. Rostrekka eller annet som det har vært inne i Janne fra Blåa Grosse. Så vil det eisen avvirke sorgene, hvordan hun er for det barnet eller den unge. Man kan eisen ta som sorger og i sorgene, og til en ekko at det er en bøtten som vi møter som kanskje har opplevd tjonerskjellene, eller at de har mist ånder i sin liv. Det har vært til vi omsorgersviker, rostrekka tropleikere eller annet. Da man opplever en så stor sorg, så kan man si at det blir lukket som et kaos av tanken og kjenslen, og som er rævlig ekvislet for han som misser, og kan samarbeides ved en ekvislig stressdøve, og til lukket som når jeg opplever det akkurat som det faktisk vi har blitt i høtten til at disse kjenslene så mye sterkere. Det det man kallar sorgreaksjoner. Og sorgreaksjoner til til døms at være kjetter, lunsjast, forvirret, hva skal du gjøre til tingene som mamma platt gjøre? Alt er brøtt. Ståleren, heimkøtjen, her som mamma eller pappa platt sitte og tomme. Jeg kjenner det her til å være bensjen, til døms for å miste akkurat annan. Det kan være at etter for å miste hitt foreldre, eller for selv å dødja, til knapt i livet blir åtrykt. Det har vært ytler, bare innan seg ånder, innan seg sjølvan, eller innan god. Hvor skulle det hette hente, og etter året først, og etter gjør ikke mening. Nekka tar først ved å konsentrere seg, og jeg vil til bøtjen noen, høtten noen, ekslige dreimer, kunne jeg tar først ved å sove, skulderkjensler. Og det gjør eisene at som teka seg, av som økjen kunne bøtt som i sorg teka seg nok som jeg var atter, til dømes faglige, det ikke økt som gjør det, men øker, kunne teka seg atter enn å tog faglige, og så kanskje det gikk 1-2 år, og en del lukket som fota seg atter. Men de opplever eisene kanskje å mennes når jeg var øren økjen. Til dømes Montelvinen her, vi tar også på en helt annen måte om livet. Ting ikke bare en kjoffel til langer. Et døme en jenta som var i bølsen, hun nevnte at hun skulle ut sammen med vinkonen, og her i den ene vinkonen skjeldte om mammaen ikke har vasket buksene til henne, og jeg hater mamma, for det sier denne jentan. Og her, han som har mistet opplever at hvordan ikke hun blir. Tror at hei, hun bare vite hvordan det unga mamma har. Så her blir det akkurat som man skiler kjørlig av en annan. Han som har mistet kan være en helt øre sted enn henne. Og ofte heter det vi opplever en kjensle av ensamhet og av øvelse. Og til her og i bølger til dem så er det fantastisk til på, som de eisen var inne fra Blåa Grosse om at nettopp bølger kan ta møte øren som virkelig skilja, som jo i lyknande støve,
hvordan jeg kan hjelpe å møte og ta seg ved ånders. Og som vi sitter her, så man sånn at dette noe som akkurat bølger noen har gjort. Ønsken i sorg alle togene, ønsken orsker at sorgen her, men man eisende glæver og kan flenne og fjæse og ha det stått litt. Og det kan eisende være noe som ganger bølger faktisk eisende strøyest vi at gosse så hvis jeg nå har ladekrampa og flenne og rokse at jeg har mist halda så hinne i ødel at jeg har glemt det. Det som jeg ofte opplever det at dagligdagen ikke ødelen øren ganger øyne kjøtt hvor jeg er, medan det selv være så tunge sorg. For jeg viser at jeg kan ha lytte en film mer om det samme. Vidste du, at når man som barn mister en forælder, holder man ikke op med at savne dem? Det er vel egentlig ikke så svært at forestille sig, vel? For de fleste af os elsker vores forældre. Og det holder vi ikke op med, heller ikke selvom de ikke lever længere. Man kan sige, at hvis en mor eller far dør, bliver de på en måde ved med at være der. Det er bare ikke synligt for andre omkring en. Og det er ikke nemt at mangle sin mor eller far og savne dem, når livet ser ud til at gå videre, som det plejer, for alle andre omkring en. Det kan gøre, at man føler sig anderledes end sine venner, og man kan føle sig ensom. Også selvom ens venner prøver at være søde. Når man er i sorg, går man ofte ind og ud af de svære følelser. Man kan sagtens være glad og lave alt det, man plejede at lave, før ens forældre døde. Høre musik med vennerne, game, spille fodbold. Det betyder ikke, at man har holdt op med at være i sorg, eller ikke savner sine forældre. Det betyder bare, at man for en stund har en pause fra de svære følelser. Og så kan sorgen og savnet pludselig komme skyldende igen, også selvom man er midt i en fodboldkamp i frikvarteret eller en matematiktime. Nogle gange kan de svære følelser komme til udtryk ved, at man bliver indadvendt og måske virker sur. Også selvom man ikke er det. Andre gange kan sorgen og savnet gøre, at man bliver vred. Måske slår man eller råber af sine gode venner. Det er helt naturligt at gå ind og ud af de svære følelser, når man er i sorg. At være glad det ene øjeblik og ked af det næste. Men selvom det er naturligt, er det stadig svært. Både for en selv og for andre. Nu har vi hørt, at sorg opstår, når vi mister nogle, vi elsker. Og vi ved også, at børn i sorg ofte kan føle sig ensomme og anderledes end deres klassekammerater. Vi ved, at man altid vil savne sin mor eller far, også efter et halvt år, 2 år, 10 år. Ja, nok resten af ens liv. Og det er vel egentlig ikke så mærkeligt, når man tænker på, at de har mistet en mor eller far, en person, som er højt elsket. Ja. Så heter faktisk filmen viser faktisk at dømer jo på hvordan man kan oppleve sorg. Sorg er nemlig individuell. Vi opplever all sorg på emiske måter. Eisene innenfor en familie kunne søsken oppleve det emest, foreldrene oppleve det emest. Og som det nevnte i filmen og eisene, så er sorgen til og fra at en av tog kan man være grulig, kjettefull, nekva sterska sorg, for at når en har løte at blå glæver og hava det godt, for så gjerne atter av blå kjetter. Det er grulig vanligt å oppleve det så snar. Og som det eisne nevnt, så teker sorg tog. Sorg er faktisk, sorg gonger omkant til iver, eller man stekker alt sina syrkja. Men ved togene så lærer vi å bære sorgene vi okkom. Som en fornevnte, så var det at spyrja hvordan lenge tog sorg teker er lukka bort som at spyrja hvordan høy luften er. Ja.
Och sorg är en livslång tillgång. Flere oppleva sterska sorg det første året, eisne grulig vanligt det neste året, og så kommer særlig dier, årsdier, føringardier, høgtøyer, jól og påsker. Her sorgen kan komme eika størst fram etter. Sorgen er som å få en spuskan stein i hjertet, som meler og meler, men så kvart som tøyen gonger, så kvart vil steinen sliden til, men han kvarver ångantøy. Hetta er så et kinesiskt ordatak. Ja. Ja. For jeg greier sinde fra om hvordan det opplever sorg der man er tannåringer, lukket som tid. Det er nemlig en tøy vi nekk von brøytingen. Bæge kroppsliga og mentalt. Tannåringar, kroppen, han fer fra at vi er en badnakropper til å byrja lujtjestein og vaksna mannakropper. Og samstundes så skulle tannåringar teka støv til en rikvi av tingon. Og det er eisen grulig vanligt at tannåringar oppleva sterska kjensler, så som ilsene, vreie og tævira kjettur. Og samstundes som man ikke på tannåringar gjerne vilja klara seg sjálve, så hadde eisen til tog bruk for hjelp og stole fra foreldrene eller everande. Viner og det har nekva sida for de fleste alle tannåringar, nekva tannåringar som har hod til å bruke alla sina frøyder sammen sine vindfølge. Og det kan dømes for en tannåring som har mist gjøre kjenslene av ensam enn sterskere til å føle seg ørvus enn henne. Så for en tannåring å missa en foreldre eller syskjen, det kan faktisk være en eike avbjøring ut iver selve avbjøringen at det er å være tannåring. Ja, nu får døg at greia sinde fra og spela et le. Det er så vel døg. Så leis, hei. Jeg heter Døg Nilsjev, og jeg er 3 år gammel. Alle som gjør meg vakt til at jeg blir så mega forkøla. Men jeg får røyne å spille et le for dere. Men først får jeg greie fra. Da jeg var 8 år gammel, ta miste jeg pappa min. Pappa han var en øyelig fruske med vår. Han var løvlig og glad av vår. Så han døde jeg vilja brottlige. Og 28. november, da sier jeg god natt ved han. Og fikk omgående møvlegene, sier jeg god morgen natt. Da man misser en som stender noe så nær, da man er så unger, til ikke ordentlig til å skilje. Man vet ikke ordentlig hva det er, og jeg tror ikke på at han ikke får komme etter. Til at sjølvande kom han etter. Han var ofte ferieis, vi arbeid noen og sånt, så jeg sa, ok, han kommer nok etter. Men jeg tror at han ikke var der, og at jeg hørte året deie, så ble vi egentlig bensin for at jeg skal hente det samme for mamma mine og for syskene som meg. Og jeg var så bensin ofte at hvis jeg ringte og mamma ikke svarer i sin telefon, så sa jeg, nå rundt deg. Og så ringte jeg noen løtt at han også var alt fint. Og da jeg var 13 år, da føltes alt nek verre. Da man var tannåringer, så var alt nek alla känslor vara förstärkare och man vill rävla harstraktor,
mer enn vanligt. Og det som jeg følte åren, det følte jeg negverre nå. Og det var da jeg hørte om Beran. Og jeg fører Beran, og så kjøtt som jeg kom i bølgen, så var alt negvlattere. Sorgen hun gjør det lettere å bære. Og det jeg kunne ta seg ved ånder som var i lykkende støv, og det hjelpte de øyelig vel. Og det som jeg lærte i Beran, det var å gråte. Og det gjør ganske ordentlig snedått å lære å gråte, men jeg ville så ikke gråte framfor mamma og søskene kommer, til at jeg var bent for å gjøre teg kjettan. Og hvis jeg teg var kjett, og da må jeg selv, så ble jeg enda mer kjett. Så det var alle tøyne så en undersørskel ved at jeg var kjett, og henne var kjett. Men Beren lærte meg at det er leie å gråte. Det er leie at være kjettor. Til du hever en årsøk å være kjett. Du er mistet en som stender der så nær at hvis man er bruk for at være kjettor, så er det leie. Og min måte å komme videre i sorgene, det er at være veldig åpen om det. Jeg tog seg nekv, og jeg skriver i sanger, jeg maler og jeg tekner. Og det er bare en rette måte å komme i kjøkken og sorgene, og det er ens egne måte. Det er ikke jeg mer. Ikke øren rikker det at ikke ta som det. Ikke øren at være ytler og frustrere vår. Og til mer, som sier, så hjelper det vel at skrive lø til papen min var sangere. Så jeg sa øyla når jeg opp til ham. Og hette et les som jeg skriver i det, jeg var 16 år gammel, og det er ut i 2 år til mer. Det er ikke lett at si farvel vi øyn som stender nær. Det er ikke lett at si farvel vi pappa'n kjør la
Tusen takk for det. Ja, takk for det. Så vakkert. Nu får vi da vise en stort filmmaterial, et filmspråk om hvordan tid kunne hjelpe, eller her kommer noen husk til hvordan de kunne hjelpe, hvis det har vært folk som har mist. Nogle gange, når en klassekammerat har det svært, så ved vi ikke rigtigt, hvad vi skal gøre. Så kan vi finde på slet ikke at gøre noget. Ikke fordi vi har lyst til det, men fordi vi simpelthen ikke ved, hvad vi skal gøre. Det er helt normalt. Men for en klassekammerat, der har mistet sine forældre, kan det føles som om alle er ligeglade med, at deres mor eller far er død. Og oven i deres sorg kan det føles som om de er forkerte, og de kan føle sig ensomme. Men hvad kan vi så gøre? Der er 3 ting, vi kan forsøge at gøre. At være forstående, at være som vi plejer, at give plads. At være forstående er, når vi viser, at vi gerne vil prøve at sætte os ind i, hvordan den anden har det. Så kan man for eksempel spørge, hvordan har du det, hvis en klassekammerat virker trist? Det er bedre end at sige, jeg ved lige, hvordan du har det. For sådan er det jo ikke rigtigt. Vi ved ikke altid præcis, hvordan andre har det, men vi kan prøve at komme til at forstå det lidt bedre ved at spørge og lytte. At være, som vi plejer, vil sige, at vi husker på, at selvom man har mistet en forælder, så kan man have brug for at lave alt det, man plejede at lave førhen, og have det sjovt. Og at man går ind og ud af de svære følelser. Og en klassekammerat, der har mistet sin mor eller far, har brug for venner til både at lave alt det, man plejede at lave førhen, og venner, der forstår, at livet ikke altid er, som det plejer. At give plads vil sige, at vi bærer over med, at en ven i sorg kan have forskellige reaktioner. Selv når vi synes, at vi har sagt og gjort alt det rigtige, så kan det ske, at kammeraten bliver ked af det, irriteret eller måske afviser en helt. Så kan vi prøve at give plads ved at tænke, det er ikke fordi, jeg har gjort noget forkert. Det er fordi, det er svært for min klassekammerat. Derfor har en klassekammerat i sorg brug for venner, der giver plads og prøver igen på et andet tidspunkt. Nu har vi lært 3 måder, vi kan forsøge at støtte en klassekammerat i sorg. Vi kan forsøge at være forstående. Det vil sige, at vi kan spørge, hvis en klassekammerat ser trist ud, og vi kan lytte. Vi kan også støtte en klassekammerat i sorg ved at være, som vi plejer, og huske, at man sagtens kan grine og have det sjovt sammen. Vi har også lært, at vi kan give plads til forskellige reaktioner. Vi må huske os selv på, at reaktionerne ikke har noget med os at gøre, og forsøge igen på et andet tidspunkt. Det er noget af det, venner gør. De er der for hinanden, både når det er nemt og når det er svært. Ja. Ja. Nu får jeg helt endast lykka greia stort fra nøkron hosgåten til hvordan man kan hjelpe sine viner som har mist. Hette nøkker hosgått som faktisk andre bøten og ung som har mist kommet vi. Så det første man kan gjøre til å vise sin verilige ahua og omsorgen. Vise at man ordentlig ahua, eller at man verilig ahua til som hin greier fra og lusta. Og så det viktig at man ikke leter bare som luft. Om man iva om hva man skal sia og gjøre, så alltid bedre å spyrja stedet for å lete som luft. Og det ikke rødt løte å spyrja, så man kan lukke skapet bare røyne å spyrja. Da man mister foreldre eller syskjen, så kan man kjenne seg som det nevnt i filmen, så det ensam at man vil sørgene. Og da kan det være en stor og lett å deile disse kjenslene via en vin, ikke jeg. Så om man iva hva man skal si, så kan man om ikke annet alltid bare si
jeg vet ikke hva jeg skal si, men jeg vil gjerne hjelpe deg. Så er sikker at hun vil hjelpe deg å hjelpe seg. Og til at hun vinner hun å snakke, så skal man bare spyrja. Man skal ikke være bengen for å spyrja, ta vinner hun å snakke. Og så er det godt at det er greit at det er lei om vinner sier at han ikke orsker å snakke om sorgene på nå. Og man skal godta at han ikke orsker, men man skal ikke holde seg atter til å spyrja at han er for. Og så er det eisen godt at ikke være bengen for å gjøre vinen til seg kjettan. Hvis vinen til dømspyrer å gråta, så er det tog at vi kommande hever kjettet framan undan og syrger. Og som det eisen nevner i filmen, så er det ikke nøyt å skilja fullkomlige. Det er ikke to som har mist, så det er faktisk ikke mulig at det er skilja det fullkomlige. Det er det skilja godt eller det være vi at komma vi till möjligen dömon om att man kan ska skilja som om att som till dömes att jag har ästen mist min hund så är väg också stå hävda. Stän fyra så är det bättre att lusta efter gosetan som är mist upplevt det. Och så är det ästen gott att hjälpa att en vin ästen har en frulöte från sorgen. Det kan till dömes vara frukost här någon. Det kan vara fotbollsföt någon där hemma till här. Här du vinner eisne og bruk for at gliast om akkurst. Og eisne skilja godt å være tålen, tog at tun vinner for helt sikkert å mangla tål onketunnar, og ta det godt å ha en vin som hjelper en. Og så eisne godt å ikke vante at sorgen kvarver, tog sorgen hun kvarver omgant. Sorgen neka som de som missa må lære at bera vissar i løvnen. Og jeg synes det gå og huske til at hun viner enn hun viner. Det vil si at det godt å finne en jaunvei i midtelen, at tingene nå ikke hun viner øvelse, men at det faktisk ikke akkurat lykke som det blir å være. Så man kan eisne stadigvæk framvis snakke om vanlige ting, om viner og tjejer og damer og fotboll och allt annat som man plear. Ja, så vill jag bara tacka för okkon och säga att hvis du vill komma samband med okkon kan inte skriva till beran, kolla beran.fo eller ringa 22-23-5. Jag vill ordentligt stjäla fiffer från Dickon och säga att Dickon tar en mynd av dig, allt som väl. Ja. Tack för Jakob. Tusen tack för det. Det kom i början. Nu för en ung fyrer och på 16 år att komma här på paddlen är att framföra rappa för Dickon. Han heter Marius Disi. Han får jag lycka just klara. Och att han nå, ta klockan 12, ta i handeliver, ta för att titta här en dörrasteg i en höjland timme. Gang. Jag är klar. Ja, Marius, jag ska lyckas börja det Arne du börjar, Arne du först ordentlig gång. Hur värt här chat här att vara 13 år till cirka 3 år sedan? Jag var 13 år trash för mig där, ordentligt. Sucka är hardcore. Det lukar som men alltså jag är ärliga löjen till en. Så fucked up med mig själv. Och jag var ärliga, det är en ärliga nej till kanske. Jag är där ringt solid. Men alltså vi tog in det så mötte jag mer folk som var. Sen som är och så är där och här är det plus för mig nu, you know. Ta vill säga att det är stor tutning för till att möta någon öron som
tömt och Anna än att spela fotboll. Akkurat. Och vad var det att du säger, Jar? Jag säger alltså det är nöker dama TikTok och spela fotboll och så är det nöker som bäst dama Wu-Tang Clan och wrestling. Så jag vet inte, bara finna folk som är sån mer som är hjälpte det än jag kan säga. Ja, jag alltid ska bara för igång. Ja man. Okej. Kvärt jag lycka kvärt jag skiljer inte allt det som du säger men alltså kvärt rappar du om. Kan det rappa om till vuxna och passande för det är till att rappa största för det mesta om ungdomsliv i förrän. För det går att det ringa att låta i mitten är rappar om det här som är vi går inte för mig och det omkring mig. Så ska jag bara börja? Okej. Jag heter Marius och jag är raptonlike. Yeah. Like, whoa, why you tryna hate on me though? Young boy, pockets so green like I'm CeeLo. Haters been mad tryna jack my stilo. Got more cheese than some motherfucking Tito's. Like, whoa, why you tryna hate on me though? Young boy, pockets so green like I'm CeeLo. Haters been mad tryna jack my stilo. Got more cheese than some motherfucking Tito's. Like, whoa, miss it go. Pop out then though, who I hear want the smoke. Feeling like I'm the greatest. But make no mistake, nothing to play with, won't try and bullshit. I only came up for the payment. Snaky assholes, I see it in their eyes. Said I wouldn't make it, now they started switching them sides. I'm the most hated, most underrated. If I ever dropped a record, bet the radio they never played it. If I ever got a title, bet that shit was vacated. But I'm still bombastic, nothing about me understated. Down for the night, down for my life. Miss been surrounded with ice gowns looking nice. Whoa, that's just me, it's clear to see. This shit is most simple, this is motherfucking ABCs. Goddamn, shoulder to the gang and the fam. Yeah, I'm banging on my chest like I am the champ. Like, whoa, why you tryna hate on me though? Young boy, pockets so green like I'm CeeLo. Haters been mad tryna jack my stilo. Got more cheese than some motherfucking Cheetos. Like, whoa, why you tryna hate on me though? Young boy, pockets so green like I'm CeeLo. Haters been mad tryna jack my stilo. Got more cheese than some, hey. And you tryna make me think you rich like you've been owning them. You get your chain made out of Cuban zirconiums, you a fraud. Out here thinking that you a god. With underage girls, that shit is outlawed, let it breathe. Good God almighty, baddie out of Greece, call that bitch Aphrodite. Remember when the haters used to call me a light? Now they all gotta acknowledge the fact that Miss Almighty like, whoa, why you tryna hit on me though? Young boy, so green like I'm CeeLo. Haters been mad tryna jack my stilo. Got more cheese than some motherfucking Cheetos. Like, whoa, why you tryna hit on me though? Young boy, so green like I'm CeeLo. Haters been mad tryna jack my stilo. Got more cheese than some motherfucking Cheetos. Like, gang! Så att det var wow till den femte sången från en EP. Men award-winning EP, I guess. Jag hoppas det var han där. Ja, man. Alltså den är produced by Jan Slangard, Big Jonas on the beat. It's not sången. Han är som producer Jonas. Han är en feature för Jonas. Jonas är i Danmark, sång han kör levererar, men alltså jag vet inte, det var bara sin avis. Jag syns inte en gång kom det ut än. Exclusives, boys. Damn. This intro weird as fuck, bro. Jonas on the beat, so bitch, you gotta go up.
Yeah. Ay, ay, ay. I'm just straight up icy. Ooh, I think they like me. I just do it like it's Nike. Took your girl, made your girl into wifey. I'm just straight up icy. Dripping like it's iced tea. Adidas with the stripes beat. Took your girl, made your girl into wifey. I'm just straight up with the gang. Just keep them things. She give me brain like crank. Like whoa, lean what I pull. This ain't no joke. Get on the mic, I don't do it. The little bitch that's an 88. Clapping them cheeks, yeah, that bitch got some patty cake. I turn it to lemonade. My face the coke going up like it's Heaven's Gate. Damn, facts, that's just the truth. Sending them shots, yeah, I find the booth. Pull out the chopper, smoke me like some booth. Chugging a Mickey, now where's the goof? I'm just straight up icy. Ooh, I think they like me. I just do it like it's Nike. Took your girl, made your girl into wifey. I'm just straight up icy. Dripping like it's iced tea. Adidas with the stripes beat. Took your girl, made your girl into wifey. Into wifey, first so pricey. Where you at, Jonas? Spicy, kick her out, no Tai Chi. Every time I'm in the club, they faking that they like me. And every time I'm going up, they snaking on me high key. All these hundreds, money stacking tall. All these hundreds ball till we fall. I'm going hard, bitch, I'm a star. Don't even start, I'm not a nard. Born in the dark, I'm going far. Rich as fuck, feeling like I'm Tony Stark. I'm just straight up icy. Ooh, I think they like me. I just do it like it's Nike. Took your girl, made your girl into wifey. I'm just straight up icy. Dripping like it's iced tea. Adidas with the stripes beat. Took your girl, made your girl into wifey. Damn. Men, alltså vi tar Sverige då så det är nog den sista sången. Det var det tragic men alltså som mother bassen där Vegas den sången heter Drip Motherfucking Drop. Yeah, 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 yeah. Ay, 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 bitch. Ay, that drip, drop, dick, dots, sip, walk, wrist, watch. Ay, drip, drop, dick, dots, sip, walk, wrist, watch. Ay, thick, e-girl thoughts, finna be the death of me. CEO of this whole bitch, like I'm Stephanie. John Lennon lenses, bitch, but I never let it be. Fuck being broke, my pockets filled with cheddar cheese. I see trying to sleep this, that shit straight facetious. How you hating on me when you spending 500 on feet pics? If you I got a tech Ruger, spending shit with my L Luger. Pull up on you with the knucks and the brass here like I'm Lex to a trip. Drop, dick, dots, sip, lock, wrist, watch. Drip, drop, dick, dots, sip, walk, wrist, watch. Hey, I got so much fucking money. Uzi in my life, I'm gunning. Bad little stripper bitch from London. Bitch, I do the race, I'm running. Yeah, the man, spend $1 million bucks in the van. To be honest, I don't fuck with this man. We start try standing in the ground. Tell me what is this man's? And why this bitch trying to rip on my pants? I ain't trying to say nothing in advance. The free Ricky was a government plan. Drip,
drop, dick, dots, sip, walk, wrist, watch, drip, drop, dick, dots, sip, walk, wrist, watch, hey. Yeah. Okay. Drip, drop, drip, drop. Fuck you mean, bitch? I'm fired up. Fuck you. Hey man, we ain't got time. Alltså, jag är sammen med dig Charlie Tui. Tusen tack för det då. Shout out Kalle. Tusen tack för till Marius. Marius DC som Tamerster Dam Kristoffersen. Det det? Ja. Marius han var ösne i Norrland hos någon sista lejerkväll till FMA. Har du en mikrofon här också du kan lyckas svära? Ja man. Hola. Ja, det är att bara vita kväta var och i to Georgia Norrland hos någon sista lejerkväll. Man, jag vann en fucking FMA. Ja. Alltså, tar 13 vill du göra självmord och tar 16 så är det bästa nöjda so anything is possible. For real. Yes, stick nöd. Gå on där. Tack, Ulrika Mata. Tack för det, Marius. Nu för att hitta att ha en dörrastek och till skulle äta tyckare mat och i skalan någon. Det vill säga, och i rum någon som det var först nian och så om man att det största rummet så innan. Tog att i matstående här det de som köper mat från matstående och sitta och äta. Men till kunna sitta är det stan i husen. Vi såg just klockan 8.